Hejsan folkens, mitt navn det Millisim, og hjertelig velkommen til en ny video. Så vanligvis på fredagen så kommer jeg ut med en ny episode av Let's Playen min, men det gikk ikke helt etter plan forrige fredag, eller fredagen som var, på grunn av forskjellige grunner, skulle jeg si. Så i stedet for så ble det en Create a Sim video. Siden det ikke ble noen episode på fredag, så tenkte jeg å lage en liten sånn bonusepisode nå i dag. Og den bonusepisoden så tenkte jeg å egentlig planlegge bryllupet til Ruby og Aaron litt grann. I form av at vi finner brudekjole til Ruby og andre sånn brudeaccessories. Ja. Som dere ser så er jeg på thesimsresource.com, og det er som regel her jeg lastet ned ting. Og siden jeg lastet ned såpass mye, så har jeg laget med en sånn VIP-account. Man betaler vel noen få kroner for å slippe reklame, for å slippe ventetid, og for å få en sånn handlekurv. Og det er veldig kjekt, for da kan du bare trykk på alt du har lyst på, og når du ser deg fornøyd, så tar du bare og laster ned alt som ligger i handlekurven, så havner det i en mappe. Så det anbefaler jeg virkelig til de som bruker denne siden ofte. Så, oi, den var fin. Den adder vi i kurven. Så det første vi kan gjøre er å gå på kleie. Og så tror jeg vi bare søker etter det vi skal ha, så da ble det wedding dress. Jeg tror vi bare skal ta wedding. Sånn. Og mens jeg driver på her, så tror jeg bare skal speed opp, sånn at det ikke blir så langdrygt. Hvis dere vil, så kan jeg ta og samle opp alt det jeg lastet ned, og så kan jeg legge det i en sånn felles nedlastningslink under videoen her. Så ja. Vi snakkes etter jeg har funnet alt jeg leter etter. Ok, nettet mitt er litt tregt nå, så. Men jeg tror jeg har funnet det jeg trenger så langt. Inne her så har jeg funnet forskjellige kjoler, og så har jeg funnet litt undertøy til bryllupsnatta, og så tror jeg også jeg har funnet en litt mer sånn festvennlig brudekjole til festen som skal være etter seremonien. Så nå tenkte jeg at jeg skulle se både på litt se om jeg finner noen blomster eller ja, noe som kan passe til kjolen, og så etterpå så tror jeg skal ta se om jeg finner noen fine håroppsats.
Jeg stopper bare opp her, og så kommer jeg tilbake igjen når vi er kommet inn. Så, da var vi tilbake, og nå er vi her i lag med Ruby og Aaron. Og jeg tenkte at vi kun skulle ta for oss ho Ruby nå, fordi at det er jo ikke like artig å fikse han Aaron til bryllup som det å fikse Ruby. Så jeg tenker at vi bare skriver inn testing sheets-koden, og så går vi rett i skaperen. Og jeg gleder meg. Det kommer til å bli så fin. Skal vi se. Oi, det går litt trekt i dag. Eller i dag, det er noe kanskje ikke noe nytt. Men da var vi her. Ok. Her er hun i den der, så vi må gå på formelt. Og så må vi add en nyen. Så vi kan starte med håret hennes da. Nei, men vi godkjenner det der. Og så jeg tror vi bare avslutter her. For jeg tenker at i neste Let's Play-episode så skal vi prøve å sosialisere litt med nye folk, så vi får en litt større gjesteliste enn det vi har som utgangspunkt nå. Sånn at det blir sånn 3-4 på gjesteliste. Så jeg tror det er planene mine. Og så er også en plan om å innføre
hun Klava, hva heter Kendra og han... Hva er han, jeg vet det? Jeg husker ikke. De heter i hvert fall Smith til etternavn. De skal også ta en del i Let's Playen. Jeg håper at de skal skape litt dramatikk. For hittil så har det jo egentlig for det meste vært... dans på rose, jeg skulle til å si. Så, ja. Jeg har litt planer, men jeg har ikke alt planlagt. Så hvis dere har noen ideer, så er det bare å gi beskjed om det. Som vanlig. Ja, uansett. Jeg avslutter bare her, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!